åpnet meg ikke for noen, sa det ikke til noen. I don't want to talk about that to my friends. I don't want to seem weak. I want them to see like I am really a strong woman. Jeg skulle vel være den mora som klarte det. Jeg vokste opp med en mor med en veldig fasade. Ikke ønsket at vi skulle fortelle noe ut av hva som skjedde innenfor familien. Vi skal prøve å virke så noenlunde vellykket ut. Samtidig så livet fullstendig katastrofe på den andre siden. Det ble slåssing, mye lyging, mye manipulering i form til venner og bekjente. Jeg ble destruktiv. Jeg ble grenseløs. Alle spørte, hvordan har du det? Og hadde det fantastisk. Det ikke noen som har det så fint som meg. Men jeg hadde jo ikke det. Inside of me, it was a war. Jeg hadde et voldsomt sinne i kroppen hele tiden. I could just cry for hours, but nobody needed to see that, even my partner. Man blir lei seg, man prøver på en måte å finne positive ting da. Er jeg bra oppi dette her? Og angsten min spiste meg jo opp. Jeg var ganske bitter. Hadde den grusomheten i meg hele tiden. Det ble helt forbannet mørkt, altså. Min tøffeste utfordring i livet. Det å leve i et voldelig forhold. Utbrenthet, det å ta et oppgjør med fortida. Min vei ut av rusen. Være pårørende av en alkoholiker. De 6 årene jeg hadde med en dement mor. To be a mom for a child with special need. Mitt liv under kreftdiagnose. Og klare å leve uten rus. Å måtte stå som pårørende i en vanskelig situasjon gjennom mange år. Og ikke la det gå ut over familien min, sånn som livet mitt gjorde med meg. Det som manges erfaringer, det jo at de opplever at de isolerer seg. Og som beskriver at jeg blir jo sint og sur over ingenting. Jeg en dårlig pappa, jeg en dårlig ektemann. Jeg funker ikke på jobben. Kollegaer beskriver meg som vanskelig å samarbeide med. Jeg følte meg som et ondt menneske som ikke hadde medfølelse for andre. Og som kunne glede meg på andre sine vegne. Og man ønsker jo å ha minst mulig med folk å gjøre. Folk som på en måte var i veien. Og de var jo i veien av kjærlighet og bekymring. Men den gangen så tenkte jeg at de var jo bare i veien. Og det var bare en ting som betydde noe, det var rusen meg. Det var ikke noe som var viktig i livet. Hadde det så var det sånn greit, og hadde det ikke så hadde panikk for å få det. Sometimes I put the pillow on my face and screamed. Ja, så gikk jo tida, vet du. Vi fikk jo etter hvert 3 barn, og jeg var jo en sur og gretten pappa. Så var det en kveld, vi satt litt i et sosialt lag, pratet, så sier han det til meg at Einar, har du prøvd å søke opp noe hjelp? Arbeidsgiveren min og kollegene mine var jo veldig glad i meg, så de satte jo spørsmål, men jeg nektet jo selvfølgelig for alt. Så svarte jeg, husker det godt, hjelp til hva? Vi vil jo helst ha det bra. Så når ting oppstår og vi opplever å ha det problematisk, så det fryktelig vanskelig for oss å forholde oss til det. Og så blir man gjerne skamfull da, og usikker på hva det selv, og kommer inn i en sånn dårlig rutine på det, som bare blir sånn nedgravende, og som bidrar til dårlig helse. Så jeg var liksom ikke til stede. Jeg slet med å fokusere på hvis jeg satt i et møte. Jeg visste ikke hvem jeg var til slutt. Jeg hadde ingen kontakt med mine behov. Verden gikk tom, på en måte. Det var ingenting igjen. Alt var bare et sånn hult, grått, tom rom. Jeg var sånn 100% sikker, jeg kjente benet, for jeg kjente hjertet stoppet, og jeg tenkte bare, heldigvis, nå det slutt. Og så kjente jeg det stakk igjen, og så begynte jeg å slå. Jeg var nesten skuffet. Kona mi og yngste datter ville ringe til legevakta. Så sier jeg, bare kutt ut, ikke ring til legevakta, ring til begravelsesbyrået. Da vil jeg ta livet mitt. Jeg husker bare at nå klarer jeg ikke noe mer. Nå stikker vi. Og det ingen som kommer til å savne meg. Så tenkte jeg at ved neste fjellvegg, da krasjer jeg. Og så får vi håpe at det går fort. Det var så vondt å se hvor redd folk ble av å se meg sånn. Så forstod jeg at sånn kan ikke vi ha det. Og det var da jeg kom meg videre og tok kontakt med som hjalp meg inn i behandling. En som hadde fortalt meg om en selvhjelpsgruppe av tidligere rusavhengige som hadde tatt et valg om å kutte ut rusen.
og leve rusfritt. Jeg var liksom selvhjelp, og gud, hva er det for noe liksom? Jeg var veldig skeptisk. Jeg bare sett det på TV, typ. Man sitter i en ring. Og jeg ble så fascinert av den mannen han satt og fortalte, for det går det an å være så hjernevasker? Går det an å være så fullstendig ideologisk i forhold til å tro på noe? Men jeg ble fascinert av hans engasjement. Så visste jeg i hvert fall én ting, og det var at jeg ville ha det som han hadde. Det som han hadde snakket om. Den varmen, det fellesskapet. Jeg ville ha det. I was scrolling with Facebook and I found Self-Help Norge. Det en samtalegruppe. Det folk som møtes jevnlig for rett og slett å støtte, hjelpe hverandre til å håndtere det som problematisk i livet. It's interesting. Let's see what's there. Jeg gikk inn på et sånt møte, jeg kom inn, en jeg kjente som fikk meg med, og så gikk jeg ut, og så brukte jeg, og så gikk jeg tilbake med en eller annen pussig grunn. Og det var ingen som kjeftet på meg. Og så gikk jeg ut og brukte igjen, og gikk tilbake, og ut og tilbake igjen. Og hver gang så klappet de at jeg kom tilbake igjen. Det var et eller annet da som jeg synes det var rar, jeg synes det var helt sånn, men allikevel så var det et eller annet med at jeg kunne komme tilbake, selv om jeg drette på draget. Det ble ikke møtt med mistenksomhet, eller ja, det vil vi se, sant? Jeg ble møtt med en aksept for at ja, ok, du har trenet, men du villig til å ta en jobb for å komme deg på beina igjen. Alkoholikeren som jeg har i min nære relasjon tok imot hjelp. Der ble jeg invitert som familiemedlem og ble introdusert for det med terapi i gruppe. Altså jeg skjønte jeg måtte ha hjelp. Jeg måtte ha masse hjelp. Og det var den plassen jeg liksom fant ut at jeg kunne få det veldig fort. Og det overrasket meg, altså. Vi fikk låne lokale av kommunen, vi fikk kaffe og wienerbrød til møtene. Vi styrte oss selv. Så jeg startet i hvert fall i en selvhjelpsgruppa. Vi kalte oss Pink Ladies. And I found 5 wonderful ladies who speaks Arabic and have children with special needs, different, and we get together and we speak. Jeg tenkte at det kunne være godt også ha disse her å prate med som hadde vært gjennom det samme, som hadde forståelse for de utfordringene man har. Jeg sammenlignet meg veldig med andre. Jeg tenkte at det jo så unormal. Og så kommer man inn i et system der man egentlig bare blir møtt med at flere har det sånn. Jeg fikk tømt veldig mye av det som jeg hadde inni meg, som jeg ikke hadde tort å fortelle, som jeg ikke ville fortelle. Jeg kjente at her det trygt å være åpen. Noe som var viktig for meg, at jeg kunne lufte alt. Det gikk egentlig veldig fort at det ble en trygg plass for meg å være. Jeg fikk bruke mine ord. Jeg fikk eie mine følelser. The moment I start to cry, they understand what I'm crying. The ugly cry, they understand. And after I finished, they just give me tissues with nothing else. Not like, oh, it's gonna get better. Oh, you are so strong. We understand what you're going through. No. Just wipe this and continue. Det var ikke snakk om å gi noen råd. Det var snakk om å lytte til hverandres historie, og det var helt fantastisk. Utgangspunktet at det en likeverdighet deltakerne imellom. Så det jo ingen fagperson som til stede, så vi kan si sånn, maktforholdet veldig jevnbyrdig. Jeg synes i hvert fall det var veldig godt der å ikke få tilbakemelding. Når du prater med psykolog eller terapeut eller hva det så får du hele tiden deres syn på det du sier. Men der kunne jeg prate usensurert og bare si akkurat hvordan jeg hadde det. Noen møter prater noen mer og andre mindre ut fra utfordringen man har. En av oss, en mann som sa på første møte at han aldri var vant til å snakke så åpent. Og han i løpet av de 2 årene så har han blitt så god. Altså, jeg trengte ikke bestandig å si noe, men jeg hørte de sa det samme som jeg sleit med. Det veldig vanlig da, at vi drar paralleller til egne erfaringer, eller at vi føler at vi skal komme med en løsning på ting. Men her så var det bare lytt, og la den andre få bare si hva de hadde på hjertet. Alt var jo selvfølgelig taushetsbelagt. It's a safe haven. It's a safe place. And you could be yourself there, nobody gonna judge you, but at the same time, respect for your privacy, and nobody gonna talk about that outside. Den tilliten og den tryggheten som utvikler seg disse folka imellom, det helt basert på at man kan snakke trygt i det rommet, og forstå at det som blir delt, det forblir i gruppa.
Så lærte jeg å også begynne for det første, å stole på folk. Stolte på de som var der. Jeg begynte å stole på meg selv igjen nå. Ja, da jeg følte meg trygg. Det jo viktig når du skal på en måte blottlegge livet ditt for noen andre. At du kan være trygg på det. Og det har vi vært. Og det jo utviklet seg til et veldig vennskap. Og vi har veldig omsorg på hverandre og veldig glad i hverandre. Vi ble en gruppe som etter hvert ble så godt kjent, så vi har pratet politikk, vi har snakket om vær, vi har snakket om god mat, vi har snakket om Italia. Og vi gikk jo litt tur her, og vi hadde walk and talk, ikke sant, utenom de gruppene også. Litt kafébesøk. Jeg snakket jo mer med barna mine etter hvert om det vi stod i, og jeg viste jo mer følelser. Det jo det jeg tenker har vært en del av min utvikling da. Wow, I'm back. I'm here again, and I could go home and see the sparkle in my eyes. It's not sparkling like it was, but the light isn't there. Nå har jeg vært rusfri I mange år, så det har vært viktig for meg å bli andre ting også. Sånn at på møtene så kan jeg være rusavhengig. Og det holder. Sånn at hjemme så kan jeg være pappa, ektemann, ubrukelig ektemann, skrotnisse. I need to go back to my husband. I need to feel like a woman again because now I feel like a machine. Det kan by på utfordringer når en I familien bryter ut av et destruktivt familiemønster. Så kan det være vanskelig nok, fordi at man begynner å forandre seg. Man begynner å bli en annen person enn hva de andre kjenner til. Da. Så det jo en del ting som ble naturlig at jeg måtte sette på vent I familielivet. Altså, jeg hadde ikke kapasitet til å ta vare på alt. Så forstod jeg det at jeg kan ikke lære uten å få input. Jeg må ha input av folk. Så derfor så ønsket jeg å engasjere meg mer I organisasjonen. Så begynte jeg på en måte å gå den veien mot å kunne starte grupper selv. For jeg så hvor godt det var med den åpenheten. Any person, they enrich us. They have different perspective of the situation. And this could help. Maybe just a sentence or a word or a way they are speaking could encourage you. Altså de mislykka årene ikke var så mislykka likevel. Jeg har fått erfaring, jeg har fått noe I meg som kanskje kan bidra til å hjelpe andre. My goal now to expand it to multicultural and we could speak in English or Norwegian. Og da kjente jeg at nå har jeg funnet det jeg på en måte brenner skikkelig for. Ble veldig sånn, dette må jeg gjøre noe med. Da gikk det altså opp et lys for meg. Som jeg antar en slags vekkelse da. For jeg kjente for første gang på mestringsfølelse. I become calmer, less angry and more accepting for the situation. De siste 7-8 årene så har jeg hatt det helt fantastisk. En ny epoke I livet mitt begynner. Jeg har aldri hatt det så godt I hele mitt liv som jeg har det nå. Så I det du anerkjenner at du har et problem, og du sier at jeg trenger hjelp I livet mitt for å få det bedre. Det jeg tenker at det sterkt å si at det et magisk øyeblikk, men det har en utrolig sterk effekt for egen helsesdel I å forstå at dette kan jeg ikke stå alene om. Det å på en måte ta livet stegvis tilbake igjen og finne verdien I seg selv, det utrolig viktig for at du skal komme deg videre da. Du har allerede vært gjennom nok drit, rett og slett. Du fortjener å få et bra liv igjen. Det å ruse seg ihjel, det ikke noe særlig tøft. Men det å søke hjelp for problemer, det tøft. Den eneste måten du kan bli frisk på, det å oppsøke andre, ikke sette deg ned alene, for da sitter du bare og grubler. Jeg tror ikke så viktig hvem man spør, hvor man går. Bare at man gjør noe. For om man ligger ute I sjøen, og det havet store bølger, og noen hiver ut en redningslinje til deg, så ser du ikke på den hvem som det kommer fra, om det kommer fra vest eller fra andre, eller fargen, eller om det passer, eller det står I stil til klærne, eller hva det måtte være. Man griper fatt I den. Jeg gikk jo I selvhjelpsgruppe. En selvhjelpsgruppe så viktig fordi der
vi flere som har de samme følelsene, det samme behovet. Men det godt å vite at du ikke alene. Plutselig det et annet menneske som vet hva kaos du har inni deg. Og bare den vissheten om at det noen som vet hvordan du har det, det hjelper. De gir rett og slett et løft. Det forsvinner noe fra skuldrene. Til å begynne med tull det bare noe tull. Men det var det ikke. Det var veldig, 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 veldig bra. Self-Help Norge, that is a really wonderful organization because there it's your own terms, your own rules, your own safe place. Det kan jo være over hele Norge. Du kan lage selvhjelpsgrupper om alt mulig. At vi lærte å prate om problemene våre og var åpen og ærlig mot hverandre og vi tørte å prate med familien om det. Og det å få lov til å dele med andre faktisk veldig befriende. Det gjør jo noe med selvtilliten at du kan hjelpe andre også. Det godt å prate om ting, og det godt å på en måte finne løsninger, og det godt å på en måte gi svar til andre, da, hva du har gjort selv som har vært positivt for deg. Jeg blir veldig glad hvis noen spør meg om hjelp. Tenk deg en gang til meg av alle mennesker. Og sånn føler de andre også det, og det liksom lært meg. Det ikke noe forskjell på meg og andre. Det kan godt være du bare har lyst til å lytte på de andre, fordi at det ikke alle som ønsker å prate, men allikevel så kan det tilføre deg en verdi. Man får med seg mange gode erfaringer. Der deler man styrke, håp for veien videre, og hvordan man kan få med seg noen gode verktøy for å mestre hverdagen. Ting tar veldig lang tid. Og det skal være tøft, og det skal være brutalt, og du skal være klinkende klar over at du må offre masse inni deg selv for å klare å holde ut. Prosessen ikke ferdig på 1, 2, 3. Men hvis du får det til, så vil du smått om senn bygge opp gode opplevelser som med på å styrke deg. Hvis jeg tenker for mye på fremtiden, så jeg bestandig redd. Tenker jeg for mye på fortiden, så føler jeg veldig mye skyld og skam. Men hvis jeg klarer å være sånn cirka her og nå, og kjenne på hvordan jeg har det, så har det stort sett har det ok. Akseptere at ting sånn som de her og nå i dag. Psykiske problemer tidligere her, det var sånn at det var skam, men det ikke det. Det en sykdom som kan kureres, hvis du bare ærlig med deg selv, og prøver å roe deg ned og stole på folk. It's the nature of being human. We need the feedback, and we need the guidelines, and we need the help. Det finnes veldig mange ålreite folk der ute. Og det kanskje det jeg har lært mest om. Når jeg spør om hjelp, så får jeg det på de mest utrolige plassene. Aldri gi opp og be om hjelp. Mitt råd at du sier det til en person. Snakk om ting. Prate med noen. Finn noen som du kan stole på. Tør å dele. Det det eneste du kan gjøre. Vær ærlig, prat om det. Vær åpen. Så skal du se at det hjelper.